Velkommen hit og fantastisk gjeng å se her på den siste dagen nå I vårkampanjen hvor vi skal ha husbesøk. Det kommer til å gå nå inn I noen vanvittig spennende måneder. Dette kommer til å gå veien. Det kommer til å være en makaløs, historisk kveld den 14. september. I dag har vi hatt en fantastisk dag. Vi har gått på 2000 husbesøk. Vi har hatt over 100 stykker ute. Og nå I løpet av vårkampanjen så har vi hatt 20.000 husbesøk. Men dere, det lenge igjen til valget. Og vi trenger mange flere frivillige for å greie å vippe Høyre av pinnen.